er down the guy. Jeg liker hvordan langspillet montagnen er på taket. Ja, men jeg skulle liksom bare rappellere og kaste smoker ned, men så er det noen som... ...som bare... Fredrik? Ja? Du er flink, du! Hva da? Flink med disconnecte. Ja, ja, ja. Men da kanskje vi bare skal... Kanskje jeg bare skal bli venner med alle de andre, så at vi kan invitere dem til squad. One friendly operator remaining. Jeg vet hva som skjedde da. I figured it. Hva da? Søstra mi kom igjen. Kan noen si hva han chicken duden heter? Nøyaktig navn. I'm ready. Do it long. Det er så hvordan skal jeg klare det? Han heter... X Mister... Ok. Window. To the wall. To the sweat drips down my balls. You got full shield on melee every single one of them. Nå skal vi sjekke at det blir langt. Yes. Don't try to shoot guys. Oh, headshot the fuck. Go, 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 go. Oh god, you're so dead, man. I'm not gonna lie. What a fucking snake, you're doing that? Oh! You're an hostage. Run outside, run outside. Oh! Fuck. Go! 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 Run! Go! Oh! Oh! Oh my god! Oh my god. Nice! That worked, man, guys. The guys have